Det var en beskjeden begynnelse byen gjorde i 1892 med dampsentralen i Rosenkrantzgata. Og den lille Hammeren kraftstasjon, som kom i 1900, hadde fire turbiner og utviklet i alt bare 3000 kilowatt. Men stigningen i etterspørsel har vært så enorm at det har vært nødvendig med ganske andre dimensjoner. Og utviklingen har vært markert av navn som Solbergfoss, Kykkelfru, Nore og mange andre. Til en i dag er nådd fram til Holsanlegget, Oslo bys eget moderne storanlegg, med en kapasitet i dag på 90 000 kilowatt. Her inne på vidda ligger vannmassene bundne under is og snø hele vinteren. Demningene ligger der og holder kraften tilbake til det er bruk for den. Linjene viser hvordan vannet ledes i tunneler fram til rørgatene, og ved hjelp av dem får en et konsentrert fall som skaper rivende vannhastighet og et veldig trykk. Inne i kraftstasjonen omsetter de svære turbinene vannets hastighet og trykk til elektrisk kraft. Her kommer den elektriske strømmen ut i ledningsgatene, som fører den over stokk og stein mot Oslo. Høyspenningen, 220 000 volt, gjør at det tapes lite energi på veien. Sogn transformatorstasjon er mottagerstasjonen i Oslo. Der transformeres den høyspente 220 000 volt strømmen ned til 30 000 og sendes videre. Men det er ikke bare fra Holsanlegget Oslo får elektrisk strøm. Her ser vi hvordan kraften kommer til byen fra Nore og Rjukan, fra Hol, Rånåsfoss, Kykkelsrud og Solbergfoss, over transformatorstasjonene, Smestad, Sogn, Tonsen, Tøyen. Og så går den videre til understasjonene, hvor den transformeres ned igjen fra 30 000 volt til 5 000 volt. Her er to av de nyeste, Briskeby og Ankertorg. Fra dem fortsetter strømmen til nettstasjonene. Dette er luftventilen på en nettstasjon. Det er 1200 av dem spredt over hele byen. Selve stasjonen ligger under gata, og her transformeres strømmen ned for siste gang. Hjernen i det hele er driftssentralen. Her samles alle trådene. Her foregår reguleringen. Driftssentralen skal sikre en stabil og kontinuerlig strømforsyning. På talløse måter har moderne teknikk gjort livet lettere for oss alle, men til enhver tid krever den en veldig menneskelig innsats. Bak maskiner og transformatorer, bak instrumenter og regulatorer, arbeider folkene 24 timer døgnet rundt, uken rundt, året rundt. Her må alt klaffe. Det nytter ikke å ta seg 5 minutter. Tålmodige og nøyaktige holder en hel hær av mennesker hjulene i sving. Hver enkelt av dem et viktig ledd, fra styret og generaldirektøren til måleravleseren som rusler fra hus til hus i kalosjene sine.